hesteeieres mareritt er å komme ut i paddocken for å ta inn hesten sin, og så er ikke hesten der. Spotify er nemlig en sånn type som plutselig på fredag, nei, han skulle på tur. Og da ble Jeanette Lundstøen litt svett i panna, vil jeg tro. Litt svett. Hvordan var det? Hva var det som skjedde den dagen? Det var helt grusomt, rett og slett. Jeg hadde jo vært ute i stallen rett før, og gikk inn i 8-tida. Og jeg hadde jo akkurat satt oss ned på sofaen, og så kommer det en bil kjørende opp her, og sier at de så en, om vi savnet en hest som løp ned på veien. Og sier, nei, jeg tror ikke vi savner noen hest nå. Og sånn var det den så ut. Nei, den var prikkete. Og så tenkte jeg, det er ikke så veldig mange prikkete hester. Nei. Så da var det bare å kaste seg i bilen og så kjøre av gårde med en gang for å se om vi klarte å ta den igjen. Den veien den var observert. Da skjønte du at det var den? Da skjønte jeg det var den. Da, for det er bare en sånn i nærheten her. Ja, det er bare en sånn i nærheten. Ja. Og det er ikke, han er jo ganske lett gjenkjennbar. Ja, det vil jeg tro å si. Så vi så jo fort at han ikke var ute. Så da var det bare å komme seg av gårde og begynne å leite. Og vi kjørte jo med en gang, og ingen spor i det hele tatt. Ja, for det er jo knusktørt i området her, så det er jo ikke noe sånn at vi kan se noe fotavtrykk eller noe sånt. Nei, og han ble observert på veien, på asfalten, så vi trodde jo, og løpende, så vi trodde han hadde følt asfalten en stund. Ja. Men vi kjørte frem og tilbake, og så begynte vi å kjøre inn på småveier. Og så begynte det å bli mørkt, for det var jo bare 40 minutter det ble mørkt. Så da satt jeg meg i sela noen hester, og tenkte at kanskje han kom med lyd, at han ikke var så langt unna. Men at hvis jeg kjørte noen hester rundt på området og travet på asfalten, hadde han kanskje hørt og ville komme der. Så vi kjørte ut med hodelykte og begynte å leite med hesten. Hvem var det som leita da i begynnelsen? Var det du og familien? Det var jeg, meg og familien. Ja. Så vi... Var du rolig da, eller, sånn der, eller var du stresset? Da var jeg ganske rolig, fordi at det er jo ikke... Det at en hest kommer til å løse skjer jo. Så de pleier jo å holde seg i nærheten. Det er jo veldig... Hester er jo flokktur, så er det veldig sjeldent at de løper av gårde. Så det ble liksom overraskende når vi ikke fant den. Og så begynte vi å kjøre på alle småveier og se om vi fant den, men det var liksom ingen tegn. Og så holdt vi på til halv ett på natta med å leite. Ja, for da var klokka rundt 8, når du fikk meldingen, og så holdt du på etter å leite på natta. Mm. For det er jo verden, altså vi må jo få med at dette er jo ikke din hest. Nei, den det er ikke min hest. Den står jo her på trening. Den står her til trening, så er vi som har ansvaret for å trene den. Ja. Så da er det jo litt ekstra ille. Det hadde nok ikke vært noe annerledes om det hadde vært min hest, men du føler litt ekstra på det når det ikke er din egen. For det hender jo at hester stikker av fra paddocken, eller det kommer seg løs, eller springer løs liksom. Men, og det har skjedd hjemme hos oss også, men da har det liksom løpt i nærheten. Ja. Og det er liksom ikke, de har liksom ikke gått av gårde på hovedveien liksom. Nei. Og det er jo samme her. Altså, det hender jo at en hest kommer seg ut, eller... Det skjer et eller annet, eller at man glipper en, eller i trening, eller noen rytter etter, eller hva som helst. Men det er jo veldig sjelden at de løper og går. Da er det liksom rett i nærheten. Så vi regnet jo med at han var rett i nærheten. Men når vi ikke fant den, det er jo da du begynte å få litt mer puls, og tenkte at hvor skal vi begynne å leite den? Ja, for nå er det jo høst, og så ble det klokka halv ett, og da er det jo mørkt. Da er det mørkt, så da måtte vi gi oss. Og så startet vi igjen med en gang solen sto opp halv sju. Så var vi i gang å leite igjen, og tenkte at ja, nå ser vi den sikkert på et område jord rundt her, eller nå i nærheten. Ja. Så vi leita jo her først, og det fant vi ikke. Og så begynte vi å gå manngard i området rundt her, for vi har jo en bekk i nærheten her, og litt sånn vann, så tenkte jeg kanskje han hadde søkt i de områdene med skog og sånn rundt. Ja. Og kanskje dette setter seg fast, eller noe sånt. Så vi søkte veldig nøye akkurat områdene rundt her med mange personer. Ja, for da varslet jo alle du kjente da, og så la du ut på Facebook. Når var det du gjorde det? Nei, det gjorde jeg litt på formiddagen, for vi hadde ikke lyst til at så veldig mange skulle leite før vi... Vi håpet vi skulle finne noen spor vi kunne gå etter. Ja. Og jeg hadde jo også noen som kunne søke med hund. Ja. Så jeg ville ikke at så mange skulle være i de områdene før vi hadde sett om vi fant noe som helst. Nei, sånn ja. Så vi hadde lyst til å søke litt først, og så var det jo å legge alle kluter til alt Epsi og begynne å bruke alle kanalene man hadde. Hvor mange var det som var ute og leite?
Vet du? Ja, vet du hva, det vet jeg ikke. Det mange. For det jo mye jakt i området her også, så det jo jaktlag også som var involvert her. Alle jaktlagene rundt her var informert. Vi har jo naboer som driver med jakt, som informerte sine jaktlag og holdt utkikk da når de var ute. Ja. Ja, alle venner, bekjente, mange av elevene mine som var ute og leite, både med hest og til fots, og prøvde å finne den. Aner ikke, det er sikkert flere hundre mennesker, tenker jeg, som var ute og kikket etter. Når begynte du, når var du liksom, gikk videre på, liksom, for du søkte jo ytterligere hjelp her da, med droner og med fly og alt mulig, liksom? Ja, så på lørdagen så kom det droner med varmesøkende. Ja. For å søke spesielt i områdene rundt her veldig nøye. Er det noen du bare kjenner da, eller? Nei, det var faktisk eieren som kjente de. Ja. Liksom, sønnen til eieren som hadde droner. Som hadde noen venner som hadde en varmesøkende droner som driver med droner. Ja, riktig. Så de gjorde det. Og vi har noen venner som driver med jakt, som var veldig snille. Og hadde noen kamerater igjen som hadde termo, veldig god termo. For da hadde vi begynt også når vi ikke hadde fått med drone, så har jeg da en far som hadde kjent noen som hadde fly, som vi kunne leie. Så det blir liksom veldig mange som har lyst til å hjelpe til, har bekjent og sånt, så det er jo helt fantastisk. Hvilket fly var det som skjedde da? Nei, det var fra SEM, fra flyplassen der, sånn. Ja. Så vi leide jo et fly med pilot. Ja, dere gjorde det? Ja. Og så hadde vi to jegere som driver med ettersøk, som var oppe med hver sin kikkert. Ombord i flyet, og så satt og kikket? Ja, og fløy i 2 timer over området, så vi fløy jo frem og tilbake over området. Så dekte hele herfra, og Virestad, og til Jøgeri med fly. Og da så, men de så bare vanlige dyr, alt det passet? Ja, de så kuer, og hester, og elger, og roder, og mennesker, og bikkjer, og det som var. Ja. Men ikke Spotify. De så jo andre hester, ja. Men ingen som var løse. Og det er overraskende nok, som de sier de også når de søkte med fly, at hestene reagerte ikke noe særlig på fly heller, selv om de fløy jo ganske lavt. Ja. Og det var liksom ikke noe rolig, og jeg tror nok hadde han vært løs, så hadde ikke han blitt noe redd for fly heller. Han hadde bare holdt seg på samme område med han også. Ja, det min erfaring. Vi bor jo ganske, ikke nærmere, men vi bor jo i nærheten av flyvingen på Jarlsberg der. Ja. Og fly er ikke noe issue. Nei, det er ikke det. Og man tenker kanskje at vi kan bli redde og kanskje komme bevegelse da, også, ja. At man kan se dem. Men jeg tror nok ikke de gjør det. Jeg tror de holder seg sånn, ganske rolig. Men dette her er da på lørdagen. Ja. Og så går timene? Nei, eller det var, flyet tok vi på søndagen, gjorde vi vel, nå må jeg bare skjønne det riktig. Men dronen også var på lørdagen. Ja. Og så satt vi inn da fly på, trappet opp med fly på søndagen. Men så gikk du liksom, hvordan var liksom når du gikk til sengs på lørdag, for at du hadde jo ikke funnet den? Eller hvordan sover du da? Hvordan man sover på natta? Nei, du sover jo ikke så veldig godt, men eller, jeg sover jo egentlig ganske godt, fordi at du var jo helt utslitt. Og da hadde jo da holdt på siden tidlig på morgenen, og sovet litt natta før. Ja. Så var egentlig bare å sove frem til soloppgang, og så var du ute og så begynne å leite igjen. For å leite sånn i mørket, hjelp, eller, det nytter jo ikke. Du ser ikke noe, du har ikke noe å gå etter. Vi hadde ikke noe å gå etter hvis vi hadde hatt et område å leite i, så hadde det vært litt lettere. Da kunne vi liksom gått manngard og lett, men det var jo liksom mange mils omkrets som vi... Ja, for det må vi jo legge merke, ta med her, at gården ligger jo midt inne i et område, så du har egentlig en 360-graders leiteområde da. Ja. Og en hest forflytter seg jo ganske mange kilometer når den begynner å tusle og gå, liksom. Og det er mye skog rundt her. Ja. Det er mye områder det ikke er så mye mennesker i. Ja. Og det er egentlig når du begynner å fly over her og begynner å leite at du skjønner hvor store skogområder det egentlig er her, og hvor mange hjemmesteder det er. Ja. Så han... Fikk du noen sånne signaler underveis på sånn der at... Oi, nå har det funnet en eller annen som kan kanskje merke, eller var det? Nei, ingenting. For den er så på spesiell at hadde du sett den, så hadde du visst at det var det. Ja, og ikke noe tegn til noe hestebæsj, ikke noe tegn til noe hestespor. Ingen som hadde observert noe spor i jorda, annet enn vilt, og, eller noe lyd, eller noe. Vi hadde liksom ingenting å gå på, ikke noen ting. Og så på den ene kvelden, jeg husker, det var kanskje på søndagen, så kom det plutselig... noen som hadde observert en hestebæsj midt på veien ned her. Ja. Og tenkte jeg, å herregud, da har jeg fått noe å gå etter, liksom. Det må jo være han da. Og så begynte vi å sjekke ut
etter, og så kjørte vi til nærmeste gården, og da var det hun der oppe som har vært og ridd og leite etter. Ja. Det kom fra hennes sett, så da ble jo skuffelsen veldig stor. Og så en annen telefon fra nabo da, som hadde sett noe, og liksom, ja, det var noe flekkete, og så sto inn i skoleholdet, og så kom vi bort der, og alle bare løp til, og liksom, det må jo være den. Og så bare, da var det en ku, så... Nei! Så det var en... Så der, da... Da ble det sånn, åh, nei. Det var liksom ingen... Vi hadde ikke noe å gå etter. Vi ventet egentlig bare på at han må jo bli observert snart. Ja. Og komme frem. Hvis han ute på tur. Ja. Og det var jo det som skjedde også. Så jeg sa, jeg snakket med henne kvelden før, så jeg sa kvelden før, og sa at, åh, nå håper jeg bare at... I morgen tidlig så ser jeg ut av soveromsvinduet, og bare står på balkongen, og bare ser, og så bare står han der. Og så... Ja, for søndagen gikk jo... Søndagen gikk jo også. Ja. Jeg pratet jo med noen som liksom, står her på søndagskveld, og det liksom, var fortsatt ikke noe... Ingen tegn liksom. Nei. Og så kom mandagen. Hva skjedde da? Nei, da ringer det noen... klokka var vel... Var det 6:30, og så tenkte jeg... Da var jeg også sliten, så jeg våkna til det ringte. Jeg hadde jo telefon på. Og så tenkte jeg, jeg håper det... Er det noen gode nyheter liksom, og så bare, ja, da var det en nabo her borte som sa at det sto en flekket hest ut på jordet der. Og så, ja, er du sikker på at det er en hest liksom? Ja, jeg var sikker. Så det må jo være han. Ja, for du hadde ikke lyst på en bomtur. Nei, vi hadde jo dratt ut uansett, men det er liksom sånn, du hadde ikke så lyst til å få falske forhåpninger en gang til. Nei. Så jeg tenkte at da drar jeg og så sjekker før jeg ringer til eieren. Bare for å være helt sikker, så ikke gi falske forhåpninger til henne også. Da dro du, kledde på deg, eller? Du dro, eller? Ja, da kledde vi bare kastet på oss i full fart, så vi stod jo til alle kanter og bare koblet på hengeren, og så kjørte dit. Vi visste jo hvor det var, for hun hadde noen hester som hadde gått på rømmen hit en gang, eller et par ganger. Ja, dere har byttet litt på. Så vi har byttet litt på. Så jeg sa det var greit at det var litt andre vei enn da. Så det er første gangen jeg har blitt liksom så glad for å se en hest ut i... Så når du kom kjørende til den, så du med en gang, eller? Ja, da stod de ute på jordet. Sammen med flere andre, eller? Nei, alene. Jeg var alene. Fordi jeg har ikke noen hester her nå. Så hun bare så ut av vinduet på morgenen nå også. Og ringte meg med en gang. Så det, det var veldig ordentlig. Hun hadde fanget ham når vi kom, så hun sto ut på jordet sammen med ham. Han hadde akkurat fått taken. Så han kom jo bare til Tyskland, da. Han ville ha kos, så det var liksom ikke noe problem. Og det må jo være verdens mest lykkelige dag. Ja. Så det var helt fantastisk. Det var liksom bare å få den hjemme og liksom sølet og møkt, og jeg tror han har rullet seg godt ned i sølet, for han er veldig glad i det. Så liksom bare å få sette over den, og ja. Til og med skoene var på. Ja, for du måtte jo også sjekke om alt var helt, og ikke var skadet eller noe ting da. Ja. Han mistet skoene eller noe? Nei, skoene sitter på. Han har ikke liksom tråkket av seg? Ikke tråkket av seg, ikke noe sår. Nei, det har han ikke. Så det er... Han har nok bare vært på sånn ungdomsutflukt, rett og slett. Og liksom, når du da sier liksom at han har vært hos naboen, så er ikke det sånn som vi som vanlige folk tenker som naboen. Ja, det er ikke så langt. Det er jo stykke til naboen. Ja, det er 2,5 kilometer, men det er på jordet, det er på Serivita høybanen der borte. Ja. Så det er ikke så langt unna. Der står han. Men hva tror du har skjedd da? Har du noe sånn plager eller noe sånt? I annen retning enn det vi enda ble observert, at vi da kanskje har hatt fokus veldig på den retningen han sist ble sett, for det var jo den som holdet punktene vi hadde. Ja, for den, når han dro, så stakk av på den retningen og ble sett på vei. Det var nordover. Det var nordover, den nordover, og så ble den funnet sørover. Mm. Akkurat. Så han har kanskje vært i området da, og bare boset seg og sett på alle dere springer rundt og... Ja, det kan gå til det. Så det... Umulig det. Hvis du skal oppsummere, er det noe du har lært? Er det noen tips du vil komme med til andre som kan komme i samme situasjon? For dette vil jo skje igjen en eller annen plass. Ja. Og hva er liksom, hva bør man gjøre, hva bør man ikke gjøre? Altså, er det noe som... Har du dratt opp noen konklusjoner på det? Det er bare helt utrolig hvordan folk vil hjelpe til. Ja. Så det... Det er jo sånn man spør om hjelp og får så mye hjelp, det synes jeg bare er helt fantastisk. Og det tror jeg nok Hest-Norge er flinke på, å hjelpe hverandre. For de kjenner seg nok kanskje igjen at liksom, det kunne jo skjedd meg også. Så jeg vet jo det selv at hvis det hadde skjedd noe andre, så hadde jeg hatt ønske om å hjelpe til. Og, jeg føler
føler jo egentlig vi har gjort mye riktig der. Vi har søkt med varmesøkende. Det kanskje det jeg hadde mest tro på. Selv om vi ikke fant den, så føler jeg at da får du dekt store områder. Også det å gikk rundt med hestelyder, for at han kanskje på telefon med sånn app som spiller med vrinsking, for at han skal kanskje svare og komme med. Men jeg tenker at når hest har liksom lyst til å gå av gårde, så er det ikke så veldig mye man får gjort annet med leite. Så er det viktig å informere jaktlag og sånn, for det er jo mange som er i skogen og kan observere spor eller, eller eventuelt se dem. Så hva gjør du nå da? Har du kjetting i paddocken ute nå, eller? Nei, han får lov til å gå ut sammen med venninna si og kose seg. Ja. Det blir noen rolig dager. Så du tør å slippe den løs? Jeg tør å slippe den løs. Vi har satt opp et par ekstra tråder på gjerdet. Ja. Men jeg tror nok kanskje han har fått seg en karamell når han gikk på gjerdet, og det derfor at han ble redd. Så det ikke sikkert han gjør det igjen. Ja, men Jeanette, tusen hjertelig takk for praten. Jo, bare hyggelig. Det er hyggelig at alt gikk bra til slutt. Ja, vi er veldig glad for det. Så da er oppfordringen, så har vi egentlig bare være, folkens, at når ting skjer, så må vi stille opp for hverandre. Absolutt. Det er veldig verdifullt å få litt hjelp. Ja. Han lyder deg, han går løs. Ja, ja, sånn skjer.